Velkommen til denne introduksjonen til PowerPoint. Mitt navn er Monica Johannessen, og jeg skal presentere de grunnleggende funksjonene innenfor PowerPoint, nemlig menyer og vinduer, oppsett og utforming, lage en presentasjon, lage og dele en presentasjon, og presentere og skrive ut en presentasjon. Når man skal lage en ny presentasjon, går man på filmenyen og velger ny. Og velger deretter tom presentasjon. Da får vi opp et lysbilde som ser omtrent slik ut. Her ser vi at PowerPoint er delt inn i ulike områder. Det er en toppmeny med mange menyvalg, og hvor man får ulike undermenyer avhengig av hvordan man beveger seg rundt i denne toppmenyen. På midten ser vi selve PowerPoint-bildet slik det kommer til å se ut. På venstre side ser vi oversikt over alle lysbilder som vi har laget. Og under her så finner vi et felt hvor vi kan legge inn notater som vi kan bruke når vi skal stå og presentere noe muntlig. Til slutt ser vi en bunnmeny med noen hurtigtaster, hvor jeg nå vil sette fokus på denne zoome-funksjonen som gjør at vi kan få sett på lysbildet i en større format hvis vi velger det. Det første vi ønsker å gjøre som regel er å se litt på hvordan lysbildet ser ut. Da bør vi gå til utformingsmenyen, og her kan vi velge mellom mange standard oppsatte formater. Men jeg vil sette fokus på dette med lysbildestørrelse. Jeg vil her velge å gjøre om til standard lysbildestørrelse fra det brede formatet, fordi det passer ofte best til en videoprosjektor. Når man er ferdig med å velge utseende, så kan vi trykke på hjem-menyen igjen, og så vil vi måtte ta stilling til det med hvordan hvert enkelt lysbilde skal se ut. Her har vi en oppsett-meny, hvor man kan velge mellom tittellysbildet og andre ulike utseender på enkelte lysbilder. En ny presentasjon begynner alltid med tittellysbildet, men man kan velge den til å ha et annet format. Det neste lysbildet blir alltid av typen tittel og innhold. Så kan vi gå inn da, i denne presentasjonen og skrive vår første tekst. Ved å klikke på teksten som står der, så kan vi skrive vår egen tekst. Og her gjør jeg det veldig enkelt. Her ser vi hvordan jeg har en titel og hvem som presenterer i første bilde. Når man har gjort det, så vil man gjerne ha et nytt bilde, og da trykker jeg på nytt lysbilde og velger hvordan utseendet skal være på det neste. Da velger jeg typen titel og innhold. Og da skriver jeg noe på titlen, og så ser vi at PowerPoint inviterer til tekstlige punkter. Så jeg skriver punkt og punkt. Men det kan jo være en fordel da å ikke bare ha tekst på en PowerPoint-presentasjon. La oss se ved å lage et nytt bilde igjen av samme type titel og innhold. Her vil dere se at i midten så foreslår PowerPoint å både sette inn tabeller, diagrammer, grafikk, bilder på internett og videoer. La meg trykke på denne bildevalget, og da leter jeg på min egen maskin, og så finner jeg et bilde jeg kan bruke, og setter inn det. Så enkelt er det altså å få inn et bilde. Men la oss gå tilbake til denne presentasjonen, forrige bilde vi lagde. Og se om vi kan gjøre dette litt mer spennende. Vi ser at vi allerede har skrevet noe tekst, og da kan vi for eksempel gå opp i disse ferdiglagde grafikkene, trykke på en pil, velge pil, og sette markøren i teksten og dra markøren ut til en pil. Jeg kan til og med ta tak i dette lille håndtaket og vri litt på pilen. Nå har vi en presentasjon med grunnelementene i PowerPoint. Det neste vi trenger å gjøre nå, det er å lagre og dele denne presentasjonen.
En lagring av vanlig PowerPoint-fil får du til ved å trykke på lagresymbolet. Men hvis du går til filmenyen og lagre som, så kan du velge ulike formater på presentasjonen ved å trykke på denne pilen her. For eksempel kan du velge å lagre din presentasjon som en presentasjonsfil, som viser altså bare presentasjonen, kanskje etter hvert hvis den kan kjøres automatisk også. Eller du kan lagre den som en PDF-fil, som vil gi folk tilgang til det endelige produktet, og ikke til din originale PowerPoint-fil. Begge disse formatene er fine å bruke når du skal dele presentasjoner på en læringsplattform. Til slutt så er det vel det vi helst vil med en presentasjon, er å vise den fram på en skjerm og på en prosjektor. Da bruker man veldig enkelt dette presentasjonssymbolet som står i den nederste delen av menyen, lysbildeframvisning, og ved å trykke på den vil presentasjonen vises på hele skjermen din, og eventuelt på en videoprosjektor. Til sist vil jeg nevne mulighetene for å skrive ut presentasjonen. Da går man på filmenyen og skriv ut, og her bør man passe på at man ikke bare trykker skriv ut med en gang, men sjekker hva det er man skriver ut. Det er sjelden man har behov for å skrive ut hver enkelt lysbilde, men ved å trykke på menyvalget her, så kan man velge at man skriver ut for eksempel 3 og 3 eller 6 og 6 bilder. Noe som er fint om man ønsker å dele ut underlagsmateriale for de som hører på. Her er det også mulig å skrive ut notatsider hvis det er det du har lagd deg for å holde en presentasjon. Så dette var da en enkel introduksjon til PowerPoint.